Jeg heter Harald Østberg Amundsen og er langrennsløper på det norske herrelandslaget. De siste årene så har jeg tatt store steg som gjør at jeg har vært med i de jevneste konkurransene i hvert fall. Jeg kan ikke si at jeg er verdens beste skiløper enda, men jeg har to VM-medaljer individuelt, en bronse og en sølvmedalje fra Oberstdorf og VM i Planica nå i år. Så det begynner å nærme seg. Vi begynte å jobbe sammen litt tilfeldig. Jeg hadde en bekjent som kjente Erik, som foreslo at han kunne høre med Erik om det var mulig å få tatt et møte. Det er jo mye mentalitet innenfor idrett, og det å pushe seg eller ta nye steg og tørre å trene hardt, det er jo mye mentalt også. Så jeg var interessert i området, og så hadde jeg jo også lest bøkene til Erik, så jeg kjente jo til han. Og så tok vi et kjapt møte, og der, det var litt for å bli kjent og litt for å se om det kunne være interessant for meg og egentlig for Erik også å samarbeide litt slik han hadde jobbet mye før. For akkurat når jeg møtte han så var han ikke så mye på idrettsutøvere og jobbe med de sånn helt personlig lenger. Men så var han egentlig veldig interessert, og jeg følte vi klikket veldig godt. Jeg var åpen og ærlig på de første møtene, og siden det så har vi samarbeidet, og jeg tror det begynner å bli nærmere 5 år at vi har jobbet sammen, så tiden flyr. Jeg var litt spent på å møte Erik, for jeg hadde lest bøkene hans og egentlig hørt mye om han. Og så regnet jeg med at han ikke ante hvem jeg var egentlig i utgangspunktet. Jeg var jo ganske ung på den tiden. Det var, ja, jeg hadde vel nesten akkurat blitt ferdig med juniorkarrieren som langrennsløper, så det er ganske stort steg derfra opp. Så jeg var ganske spent og litt nervøs, for Erik var jo en kjent person for min del. Men i det jeg møtte han så senket jeg skuldrene, og det ble en veldig hyggelig og rolig prat, og vi tok det litt steg for steg, stresset ikke så mye i starten, og bare følte på om vi kunne være ærlige med hverandre og bli godt kjent da. Erik er veldig flink til å sette perspektiv på ting. Hvis vi prater om treningshverdagen, eller at jeg synes det er tungt en måned, eller at jeg noen ganger kan jeg gå litt inn i sporet at jeg begynner å tenke på all treningen jeg skal igjennom, og da kan det virke veldig overveldende. Men da kan Erik si bare, tenk hvor heldig du er, eller det er ikke alle som kan leve av å dra ut og løpe i 3 timer i skogen på morgenen, eller så han er veldig flink til å sette ting i perspektiv, og da utfordrer han meg litt noen ganger når jeg spesielt hvis jeg syter eller er litt nedfor og synes det er mye og tungt og mye trening, så kan han sette ting i perspektiv og si hvor heldig jeg er. Og når han da sier at jeg lever et luksusliv, så blir jeg jo litt trigget da. Da liksom, ok, fader, ja, jeg er jo ganske heldig, jeg kan leve av idretten og trene. Og det er mange som sitter inne på et kontor og gjerne skulle gjort det jeg gjør akkurat nå, så noen ganger så kan han irritere meg litt når jeg sitter i liksom, ja, er ferdig med en tung treningsdag på 4-5 timer og er litt sånn, litt nedfor, for det er type 100 dager igjen til sesongstart som føles ganske lenge. Da er det godt å ha Erik som minner meg på at for det første har jeg valgt dette selv, og for det andre så er det et godt liv, og det er alltid noen som har det mye verre enn deg. Ja, Erik har spesielt det med å ta gode beslutninger for en selv. I hvert fall med årene når jeg har blitt litt bedre, så har jeg jo fått litt mer forespørsler på å være trener for en gjeng, holde foredrag eller være med på treninger med andre. Og da kan det være så enkelt som at jeg har kanskje sagt ja til veldig mye. Og så skal jeg kombinere det med min egen treningsplan, og så blir det plutselig sitter man der at man ikke føler helt at dette er en optimal plan. Og da kan Erik utfordre meg på og si at du må lære deg å si nei til ting. Du må lære deg å prioritere. Nå må du først og fremst tenke på dine mål, som er å bli best mulig på ski. Og da må jeg ta valg ut ifra det.
Og så kan jeg gjøre så mye sprell og være med på så mye jeg vil etter karrieren, men i hvert fall før jeg har vunnet et VM-guld, så må jeg ta litt tørre å si nei noen ganger og ta litt harde prioriteringer. Erik har hjulpet meg spesielt mye innenfor konkurranser. Det var liksom konkurransesituasjonen vi virkelig begynte å jobbe med først. Og det er jo spesielt i forhold til å takle nerver og prestasjonspress. Og jeg var jo ikke på det øverste nivået enda når jeg møtte Erik, så jeg konkurrerte blant annet i U23-VM, som er et steg under senior-VM selvfølgelig. Men vi begynte allerede i 2019 å jobbe med tanker og følelser rundt det å prestere på sitt beste. Og Erik hjalp meg masse med å tørre å foreslå ulike mentale innstillinger til de ulike konkurransene. Vi har testet å prøve å være så godt humør som mulig, være sprudlende, le før start, være avslappet. Jeg har testet å være skikkelig aggressiv inn i bobla og tenke at nå skal jeg virkelig kjøre på og være skikkelig aggressiv. Og vi har prøvd å bare være helt rolig. Helt konkret så har det vært å bare puste helt rolig de siste to minuttene før jeg starter en sprint. For det er en veldig stresset situasjon. Så det er veldig sånn, høres som små grep. Men jeg har opplevd at veldig mange av disse grepene funker. Så det er egentlig, man må finne det som fungerer for en selv. Men for min del så har det vært veldig, veldig gøy å utforske det med å prøve å være så rolig som mulig før start. Enten før et distanserenn eller en sprint. Og tørre å puste og ta det rolig. Det har gjort at jeg føler jeg presterer bedre og står med lave skuldre på start. Jeg har, før jeg gikk mitt første mesterskapsløp i VM i Oberstdorf, så det var en ganske spesiell opplevelse, også mellom meg og Erik. For jeg gikk fra å være på rekruttlandslaget i langrenn til å egentlig prestere veldig bra sesongen 2020-2021. Og så ble jeg tatt ut til VM i Oberstdorf, og der var jeg tatt ut til et løp, 15 km skøyting, individuell start, som er, ja, jeg ser på det som litt sånn den ultimate testen innenfor langrenn, en individuell start 15 km. Der er det veldig mye mental styrke og en veldig brutal øvelse. Og det året så var det jo også, hadde korona kommet, det var veldig mye strenge regler. Vi bodde på eget hotell, det var veldig lite frihet. Jeg kunne ikke bare stikke på et filmrom med de andre på laget og se på film, for vi måtte holde avstand og så videre. Det mesterskapet var veldig spesielt fordi det var så mye strenge regler under koronaen. Så da lå jeg veldig mye inne på et hotellrom mellom treningsøktene mine og forberedte meg til mesterskapsrennet som jeg skulle gå. Og da var det veldig godt at jeg kunne prate med Erik underveis, for det er ikke lett å være helt avslappet. Jeg var der vel 10-12 dager før jeg skulle gå. Jeg lå mye på hotellrommet og ventet på det rennet. Selvfølgelig mellom treningsøktene. Men da pratet jeg ganske mye med Erik i forhold til det å lære seg å slappe av, tørre å bare ikke tenke for mye, og vi hadde liksom et mål om å ikke bruke for mye energi før det rennet jeg skulle gå. Så det var alt fra tørre å bare lese en bok med god samvittighet, se en serie, kanskje prøve å unngå skjerm og meditere litt nærmest. Og bare ikke la meg bruke for mye energi de 10 dagene før det viktige rennet. Og så var jeg også litt ny i selskapet, så jeg kjente ikke alle på landslaget så godt på den tiden. Og var jo yngre enn de fleste også, så jeg var jo selvfølgelig litt preget at jeg var litt outsider i gjengen. Og kjente ikke alle de på landslaget som jeg egentlig har sett veldig mye opp til så godt da. Så jeg følte at jeg ikke skulle være i veien for den gjengen. Og da er det ikke alltid lett å prestere på sitt beste hvis man har brukt for mye energi, men der var
Erik veldig behjelpelig, og vi pratet masse sammen, og jeg endte opp med å gå en av mine livs beste renn, og tok en forholdsvis uventet bronsemedalje. Nei, det blir spennende. Erik har utfordret meg på flere ting før, blant annet det å stå opp klokka 4 på natta, dra ut og løpe 3 timer. Han har utfordret meg for å hoppe fra tieren. Jeg er ikke så glad i høyder. Så det var en stor utfordring for meg. Det er enkelt for veldig mange andre, men for meg var det ganske utfordrende. Og så har vi pratet litt om å ta det et steg videre, kanskje et fallskjermhopp. Og da kjenner jeg at jeg blir ganske nervøs, men samtidig de siste årene har jeg blitt egentlig mer og mer glad i å utfordre meg. Jeg synes det er litt kult å utfordre meg, selv om jeg synes det er veldig ubehagelig. Så det er noe Erik har lært meg, og viktigheten av det å utfordre seg litt, gå litt ut av komfortzonen. Da vil man kjenne på så veldig mye gode følelser etterpå. Så jeg har egentlig begynt å like det å utfordre meg. Og det kan også være såpass enkelt som å bare ta et iskaldt bad, enten om våren eller vinteren, i et vann, eller bare, ja, for det er det å tørre å bade i iskaldt vann, det er en veldig god utfordring, men når man først har gjort det, så får du veldig god følelse og blir i godt humør. Veien videre blir veldig spennende, for ja, jeg er jo 24 år, fyller 25, så jeg føler at jeg har flere gode år igjen som langrennsløper. Og så er det om 2 år så er det et ski-VM i Trondheim, som er et veldig stort mål for min del. Og målet er jo selvfølgelig å kunne stå på toppen av pallen under VM på hjemmebane. Det hadde vært veldig stort. Så de neste årene blir fylt med mye verdenscup, ski-VM i Trondheim og et OL i Italia. Mitt mål som langrennsløper er å vinne VM eller OL-gull.